Da vi på ti igjen, så jeg må be dere om å finne plassen deres igjen så fort som mulig. Vi skal nå inn I en sekvens hvor vi skal få gjensidige kommentarer fra de som holdt innlegg, og så, som sagt, dere alle, det som her I Strømsø kirke, og dere som følger oss på streaming, har fått adressen til www.slido.com og koden L494 og kan legge inn spørsmål og stemme på ting som kommet inn slik at vi herfra kan se hva dere synes mest interessant som vi kan ta videre. Da tror jeg folk på plass og vi har Olav Fyksetveit her og vi har Jan Olav Henriksen og så har vi Peter med oss på link fra Nya Slottet. Nå har jeg ikke fått noe livstegn fra Peter, men jeg regner med at den der, Runar. Ja, det fint. Og da har jeg først lyst til Peter. Hei, Peter, godt å ha deg med igjen. Du har flyttet ut I hagen igjen, ser jeg. Jeg sitter I veksthuset, ja, men jeg håper at det ja. Skal gå bra. Ja, ja, men så fint. Du var først ute, Peter, med ditt innlegg. Og jeg kunne godt tenke meg nå, hvis du har lyst, om du kunne gi en rask, ikke rask, men gi dine tanker, din respons til det du har hørt av Jan Olav Henriksen, og også av Olav. Hva tenker du nå fra det du har hørt? Ja, det finns ju mycket att kommentera naturligtvis, men vad jag tycker blir så tydligt I bägge de här föredragen är att om vi ska kunna ta vårt ansvar idag, om kyrkan ska ha ett bidrag I de kriser som hotar vår planet, då kan vi inte ta genvägen, snarvägen förbi en god teologi. Därför att om en dålig teologi på flera sätt som vi har kommenterat har varit orsakerna till att vi befinner oss där vi gör, då är en god teologi. Och då menar jag en teologi som ser länken mellan skapelsen, inkarnationen och uppståndelsen. Då är den avgörande. Det praktiska handlandet som du har sagt så mycket viktigt om här också, det är livsviktigt. Men vi behöver också påminna varandra om att en etik som frikopplas från en god teologi förr eller senare får ödesdigra konsekvenser I form av fördömelse, våld, uppgivenhet och så vidare. Så att det är en liten enkel sammanfattande reflektion som jag gör när jag lyssnar. Och då har jag lust att ställa frågor till andra vänner. Jan Olav, du satt och hörte på Peter här. Peter ramlade ju lite ut, men vi fick dig in igen och du fick fullfört föredraget ditt. Och detta är ju heller inte nytt stoff naturligtvis, men det är ju några nyanser här, Jan Olav. Vad tänker du när du hör Peters bidrag? Jag gick den. Det gick. Jeg hører Peter ut fra hvordan jeg tenker at religion generelt gjør tre ulike ting. Den orienterer oss, altså den forteller oss noe om hvor vi hvor vi kommer fra, hvor vi skal hen og så videre. Den kan på ulike måter bidra til transformasjon, og den gir oss ressurser til refleksjon som da knyttet til både orientering og til transformasjon. Og jeg synes jo at Peters foredrag på en måte viser hvor veldig rike ressurser vi har når det gjelder både orientering I det feltet vi forvalter som kirkelig teologi, historisk materiale, og tilsvarende da refleksjon. Det mangler ikke på det, så det rike ressurser der.
Men det vi trenger å arbeide mer med, det jo nettopp det jeg vil kalle for de transformative praksisene. De som på en måte gjør at vi handler klokt og riktig med utgangspunkt i hvordan vi orienterer oss og hvordan vi reflekterer. Og da det veldig viktig at vi bruker et språk som fanger opp og som motiverer til handling på ulike måter. En av de tingene jeg har tenkt på i dag jeg ble minnet om det flere ganger, da jeg satt og skrev konklusjonen til den utregningen til bispemøtet om forbrukssamfunnet, så formulerte jeg en forsøksvis setning i retning av at vi må gjøre opprør mot forbrukssamfunnet. Ja. Husk at det 30 år siden. Ja. Det synes mine kolleger i arbeidsgruppen den gangen, som de fleste av dem var ikke mindre radikale enn jeg var, men de synes kanskje det var litt sterkt. Så det endte med at vi formulerte noe i retning av at vi må ha et opprydd fra forbrukssamfunnet. Begge de ordene opprydd og opprør inneholder jo på en måte kimen til en transformasjon. Men det som ingen av dem formidler i kraft av seg selv, det hva konkret det klokt å gjøre. Og det det vi må fokusere på nå. For å sette det på spissen, vi trenger ikke mer teologisk refleksjon, men vi trenger mer teologisk arbeid med å finne transformative prosesser som gjør at vi ikke ser oss tvunget til å gå tilbake til business as usual. Det veldig interessant å høre hva folk som også sitter i politikken sier. Og jeg har det privilegiet å sitte i et styre i det lokale kirkeakademiet vårt her, som har, og da tør jeg si, politiske sløggere. Kirsti Kolle Grøndahl, stortingspresident tidligere, og også Erik Dalheim, en mann som har jobbet mye med næringspolitikk og sånn. Og de sier noe av dette som du inne på, Jan Olav, at det utrolig forstemmende og vanskelig å forholde seg til at sterke politiske krefter i Norge nå ser ut til å bruke alle krefter og argumentasjon for nettopp det å komme tilbake til business as usual. At den krisen som vi nå oppe i, som en kunne tenke seg, skulle ha drivere og praktiske konsekvenser som kunne hjelpe en til og dyttes, om ikke mindre, i en retning hvor en kunne finne noen nye spor. Men det ser ut til å være svært vanskelig, av mange årsaker, åpenbart. Olav, jeg tenker kanskje at det litt nesten utidig å skulle stille det til noe ansvar her sånn, naturligvis, men du har sagt veldig tydelig og gitt uttrykk for at dette et fellesskap vi har, og at det skjer mange gode ting, og at vi i samme båt, men allikevel så det interessant også perspektivet til Jan Olav her, som så sterkt påpeker at det vi gjør, altså hva vi nå, hvilken retning vi går, helt konkret hva vi kan få gjort i våre sammenhenger og bidra til å få gjort av praktiske ting. Ikke sant? Opprør mot forbrukersamfunnet en svær ting å si. Og snu på en økonomisk orden en svær ting å si. Og det jo snakk, ikke sant? Men hvordan tenker vi, altså som, og det jo ikke bare kirkefolk her, det folk fra moskéer og andre forsamlinger, men hva troende mennesker, hva lederskap, altså, hvis du skulle gjøre det til en slags Moses, ja, altså, bare som en respons sånn at det Jan Olav sier, altså, hva gjør vi, liksom? Så spørsmålet for godt til at jeg skal si at jeg har svar på det. Ja, nei, men du skal få forsøke. Men nei, fordi at, altså, spørsmålet jo så godt at det får oss alle til å tenke. Ja. Og det jo litt, var litt mitt poeng også, sant? Altså, vi må tenke at vi alle kan og har mye å bidra med her. Mm. Altså, klokskap og visdom ikke noe som reservert ledere. Men ledere skal jo ikke minst få andres visdom og klokskap fram.
Också det som man kunde kalla i denna sammanhang en praktisk visdom. Och jag tänker att kanske det är en av rollerna vi har nu, sånt att så pröva att se hur hen är det dessa förändringarna sker och vad är det slags hållningar, vad är det slags värderingar, vad är det slags handlingar som skapar dessa förändringarna. Och några fina exempel fick vi på här också. Och jag tänker att det är en måte att myndiggöra och sätta dessa bidrag in i en större sammanhang är en del av ett ledaransvar. Men det så har jag också tänkt en del på i som Peter också är inne på då, att de som har ett religiöst ledaransvar har ett speciellt ansvar i denna samling för att visa att detta inte handlar om något annat, men att det handlar om vad vår tro betyder i praxis. Och då det är väldigt viktigt att man inte rycker tillbaka och säger att detta vet vi inte något om, eller detta är andra som vet mycket mer om och sånt. Men att man aktivt är del i både samtalen, men också att pröva att för exempel att bygga broar över i, som du gör i andra miljö, i andra sammanhang där jag tror många kanske väntar på kyrka och religiösa aktörer mer än vi tror som medarbetare. Det är också ett ledaransvar att säga att nej, men det går ju an att göra något helt annat då. Vi måste sitta här i vår samling bara. Vi måste vara en del av en större samling. Och därför är också den interreligiösa dialogen en väldigt viktig arena också för det vi snackar om nu. Ja, absolut. Jag har lust att utfordra dig, Peter. Du är med oss. Och det är ju en ytterst fascinerande historia, din historia också, och Nya slottet, Bjerka Seby. Att du som pinsepastorsen och pinsevän sitter som en ortodox prelat och refererar mesteparten till den odelade kyrkan och de gamla kyrkefäderna. En asketisk praxis kanske, ett monastisk ideal. Jag räknar med du också, särskilt den sista boken din, som jag anbefaler alla att läsa, som heter Därför sörjer jorden. Som är en intressant vidareföring av Jeremia-läsningen din. Men Peter, vad är relationen mellan kontemplation, askesen, det tillbaketrukna och det radikala, den radikala medverkningen i samhällsändringar? Kan du reflektera runt det lite för oss, är du snill? Ja, alltså, lite av det var jag ju inne på i mitt föredrag. När jag talade om den monastiska spiritualiteten och dess trefaldiga struktur med askesen, övningen, alltså det här praktiska, handfasta. Det handlar ju om handlingen som gör att världen blir transparent. Och när världen blir transparent för en människa, då ser hon Gud i allt och alla. Och då blir den goda handen det hopp som hon gestaltar. För då kan hon inte annat än att handla i överensstämmelse med det hon ser. Men det jag framförallt vill betona när vi talar om det här är ju att detta är i så hög grad i den kristna traditionen, inte minst i den monastiska traditionen, en gemensam, en fälles akt. Alltså att bevara hoppet när påfrestningarna är stora. Det är både en mental och en andlig kamp. Och därför behöver vi de goda gemenskaperna, större, mindre platser, fällskap, kommuniteter, församlingar som kan vara hoppfulla förtätningar och som blir tecken på denna annalkande vändning i historien som vi tror på. Jag har varit medvetet återhållsam i min bok som jag har skrivit med att ge praktiska råd. Så här bör du göra, så här kan du göra för att bjuda klimatkrisen motstånd och så vidare. Jag är helt klar över hur nödvändig och avgörande de är
Men jag tror att det behöver vi också forma och formulera och komma överens om i våra lokala sammanhang och fällskaper. Och då kan det se lite forskjelliga ut för oss. Men det här sambandet mellan så det som man kallar för teoria fysike, kontemplation av naturen och det som gör att vi bjuder krisen ett motstånd. Det tror jag är ett avgörande samband, och därför har vi mycket att lära här av den monastiska traditionen. Jag tänker ju i vår lokala nationella historia så husker vi tillbaka till 1974 och starten av det som heter Framtiden i våra händer med Erik Damman, som ett väldigt tydligt signal om protest mot nettopp förbrukarsamfundet och en inspiration till enkelpersoner och miljöer till att tänka igenom hur man kunde transformera livet sitt till en mer enkel och mer bärkraftig i en mer bärkraftig riktning. Och jag tänker det är också en erfaring som i alla fall min generation har och som ligger som en slags som en erfaring, en förtvivlelse i att man kanske både prövde och pröver stadigt, men den spänningen som är mellan önsk om transformation och ändring och en större ändring i samhället, att den om inte blir kvalt så blir den i alla fall dratt undan, eller den blir vanskligare för livet kräver sitt och ja och så vidare, sånt som vi upplever det. Vi ser att systemet gör något med oss så att vi inte får gjort det vi vill. Så jag tänker det ligger en både en spänning och en stor utmaning i det vad vi faktiskt kan få gjort. Och särskilt när vi i vår tid och i våra dagar ser hur insisterande både myndigheter och politiska miljöer många vill tillbaka igen till petroleumsdrift för att vi har skapat arbetsplatser och så vidare. Så vi har dessa stora dilemman är så stora, och det praktiska, det som vi känner vi kan förhålla mellan önske och den erkännelsen av att vi får tagit så små skritt, och som regel så blir det ett par skritt tillbaka istället för fram. Och det är möjligt att jag tegnar ett för mörkt bilde, men situationen kräver något annat. Jan-Olav, kom igen. Ja, situationen kräver något annat, säger du. Situationen kräver på en måte allt. Och samtidigt så ska vi vara så kloka, hvis jag kan säga det sånt, att vi ska inse att vi är inte up to it på den måten att vi hela tiden kommer till att klara att göra allt som situationen kräver av oss. När jag arbetar med dessa tingene nu så gör jag det med utgångspunkt i dydsetikk, som då handlar om att utveckla det jag i mangel av ett bättre begrepp kallar för dyden environmental care, alltså omsorg för miljö. Och det är då inte bara ment som miljö sån i snäv förstånd, men i helt omfattande förstånd. Och i den sammanhang så har det varit viktigt för mig att också träcka på etikere som har lagt vikt på hur det att utveckla en dyd till fullkomlighet, det är något de färreste av oss klarar. Men det att öva oss, det att ha ett mål om att bli bättre, det är något vi hela tiden kan förhålla oss till. Så det måste vara en viss form för realism i det, för hvis ikke det är det så upplever vi hela tiden bara att vi kommer till kort, eller vi försträcker oss, eller vi blir sittande i en krok och inte gör något. Och något av det jag försökt att säga idag är att även om vi blir sittande i en krok och inte gör något, så betyder det också att vi faktiskt gör något, men inte det vi ska. Ja. Och så är det samtidigt detta att alltså jag tror det är mycket klokt i det att en må finna det en ska göra i sin sammanhang utan att den blir individualiserad, eller liksom det blir bara var enkelt för sig. Alltså en må finna kollektiva praxiser där en kan stötta upp och hjälpa varandra. Men det vi står överför nu, det är slik att alla må göra något.
Det er ikke sånn at vi kan peke på noen andre og si ja, men den gjengen de tar seg av det, eller sånn. Alle må gjøre noe, men alle må gjøre noe der de er, og med de vilkår som de har makt og kraft til å gjøre noe med. Og så må vi håpe og søke kunnskap om at det vi gjør kan trekke sammen i riktig retning. En av de tingene som er utrolig viktig er, og dette er allerede Aristoteles inne på når han driver med dydsetikk, og nå hører jeg at jeg begynner å forelese her, men det skal jeg ikke gjøre. Aristoteles sier at for å bli klok, så er det to ting du må ha. Du må søke kunnskap, og du må skaffe deg erfaringer. Og begge de tingene er veldig viktige, og begge de tingene må vi insistere på, for eksempel i møte med dem som sier at nei, vi trenger ikke mer kunnskap, vi trenger ikke å ta hensyn til erfaring, vi har alt vi trenger i Bibelen. Det er jo de som sier det. Og i denne sammenheng så er det en helt, det er å gi stafettpinn over til dødskreftene. Du er inne på Bibelens ord og på teologien vår. Jeg har lyst til at vi skal ta et lite ekskurs rundt noe som da angår antropocen, som er jo et rart begrep, men jeg tror mange har hørt det etter hvert. Altså det vil si, det er jo en total utryddelse. Vi snakker om det har vært 5 sånne i geologisk tid, hvor så mye som 90-95% av alt liv på jorda har blitt ødelagt på grunn av meteornedslag eller gigantiske utbrudd av vulkaner og sånt. 5 ganger tenker man at det har skjedd. Og at det er bare sånn helt marginalt av noe liv som har overlevd, og så har det utviklet seg på nytt igjen. Og dette er kanskje et litt sånn småfrekt spørsmål, men det som har fått flest stemmer her, som ligger øverst på lista, vi har hatt 3 utryddelser, det står 3 her, men det er jo 5, av alt liv på jorda i geologisk tid. I lys av det, hva tenker vi om skapelsen og Guds fortsatte opprettholdelse av livet? Hvem føler seg kallet, og hvordan tenker vi skapelsesteologi når alt går til pieces med jevne mellomrom? Man kan ta forelesningen. Man må bare ha en liten pause fra det dystre og ha noe morsomt, ja. Nei, men det ene som jeg tror måtte er min tro på Gud som skaper, er at det er ikke noe som skjedde en gang. Altså, Gud skaper mitt liv hver dag. Her jeg sitter, for det er avhengig av relasjoner, det er avhengig av mat, det er avhengig av luft, det er avhengig av en del av alt det Gud har skapt. Og dermed så blir trua på Gud som skaper ikke en sånn noe fortidig, men det blir jo veldig nært oss. Og apropos det som du sa om, altså, hvem er det vi setter vår lit til? Jo, vi setter jo lit til vår Gud som skaper, og at vi fortsatt kan leve. Og så blir ansvaret vårt da å leve deretter. Altså på en måte, så det er litt sånn som med apokalyptikken, at det er litt sånn, det er en del ting vi ikke kan svare på, men det er ganske mange ting vi kan svare på, så det kan vi heller snakke om det. Og det er jo hva vi bør gjøre nå, i lys av at vi er ansvarlige overfor Gud vår skaper. Ja, jeg er helt enig med Olav i dette. Og så vil jeg samtidig si at ok, den kunnskapen vi har om disse ulike epokene, den viser jo likevel at Gud ikke slutter å være på ferde som skaper. Gud gir livet nye sjanser igjen og igjen. Ja. Men det viser samtidig at Gud interagerer med de vilkår som Guds skaperverk eksisterer under, selv når det skjer meteornedslag eller kommer istider eller hva det måtte være. Altså, Gud søker hele tiden nye måter å utfolde Guds kreativitet på. Og det er i den kreativiteten vi kan finne håp og forankre det vi også forsøker å gjøre når vi gjør det vi kan. I denne festivalen som vi er en del av nå, Drammen Secret Music Festival, så har vi år om annet hatt besøk av representanter for urfolk. Vi har hatt sjamaner fra Brasil, fra urskogen. Vi har hatt folk fra Maya-kultur, og vi har også samiske representanter. Blant annet med en vakker seremoni på spiraltoppen etter Maya-kultur, hvor man da offrer eller
eller gir ære til luft og vann og jord, ting som vi kanskje i vår tradisjon i utgangspunktet tenker på som ja, undermaning eller noe destruktivt, noe farlig. Og de stemmene hører vi også, så klart, at det noen som mener det. Men det som nå Martha spør om, eller spiller inn, vår kultur preget av å undertvinge naturen. Kan vi snu dette til kjærlighet til alt det skapte? Urfolks levemåte og livsholdning har jo dette dypt integrert. Peter, når du hører dette spørsmålet, hva tenker du om det? Vil du si noe om dette, noe som vi som kirke skulle og trosfellesskap skulle utvikle nærmere, tenke nærmere på? Jeg tror at vi har all anledning at lyssna til en del av dem som er de mest marginaliserade idag, urfolken, och deras lyhördhet för, och jag använder igen här uttrycket, kontemplation av naturen. Och detta är ju själva essensen i den mystika erfarenheten också i den kristna tron, vördnad för livet. Olav? Jeg tror også det at det er mange vi kan lære mye av her. Men jeg også har lyst til å slå et lite slag for å lære litt av det som vi også har i norsk kultur, og måte å arbeide med kulturlandskap og dyrke jorda. Altså, alle mine forfedre og formødre levde jo av at de fant en bærekraftig måte å få noe ut av noe steinrøse på Vestlandet. Altså, det er en veldig dyp respekt også for naturen og hva naturen kan frambringe av liv som ligger i vår kultur. Så jeg er også litt opptatt av, som du var inne på, at altså, det er en sammenheng mellom natur og kultur og kultivering av den som ikke trenger å bety en ødeleggelse, som også vi har med oss i andre deler av vår kultur. I tillegg til det som urfolk også har. Men det er ikke sånn enten eller her, tror jeg. Altså, det er en viktig del av menneskehetens overlevelse, at vi faktisk er i stand til å dyrke nok mat. Og da trenger vi noen eksperter på Ås, for eksempel, som han driver og støtter på veien. Dette er et stort tema. Jeg tror ikke man kan og bør idealisere bestemte kulturer og si at de har grepet det. Samtidig så tror jeg det er viktig å være lydhør for andre kulturer som har gjort bestemte erfaringer med hva som er bærekraftig, hva som kan fremme helse og godt liv på ulike måter. Det som er på en måte noe av problemet i vår moderne kultur, det er at vi har sagt at fortidens erfaringer, eller de erfaringene som ikke er knyttet til det som kan vitenskapelig bekreftes, det er ikke erfaringer som teller. Altså, jeg er ikke noe sånn antivitenskap på noe vis her, men altså, det er et eller annet med den måten å nærme seg tilværelsen på som har et grunnleggende problem. Det var en tysk kollega av meg som sa dette i et forlag i Oslo for noen måneder siden. Han sa at problemet med det moderne subjektet er at det ikke har noen genealogi, altså har ikke noe arvefølge bakover. Jeg ser ikke liksom seg selv i rekkefølgen av noen som er kommet før og som har erfaringer å bidra med. Og det moderne subjektet har heller ikke noen teleologi. Det moderne subjektet er på en måte henvist til å skape sitt eget mål selv. Og dette er jo nettopp det som Sindre fikk fram i det nydelige sitat fra Løgstrup, sant? Altså, i stedet for å se at vi allerede tar del i meningsfulle sammenhenger, der noen er foran oss, og der det som kan gi livet dypere mening faktisk er allerede gitt oss, så er det liksom som om vi skal hele tiden mestre og kontrollere tilværelsen på nytt. Og det er jo en måte å tenke på som også
river løs eller får vår plass I veven til å revne. I stedet for at vi finner en plass I den hvor vi kan bidra til å utfylle med både farger og nyanser og ulike måter og på en måte la tilværelsen fremstå på, for å snakke litt poetisk da. Et spørsmål som kommet opp her, det relevant, navnet har vært oppe før, Peter har nevnt det, det relevant å kalle Greta Thunberg for en profet? Peter, hva vil du si, du som svensk, alt mulig? Ja, om du skulle ställa den frågan till Greta Thunberg så skulle hon kanske svara som Amos. Jag är varken profet eller profetlärjunge, men Herren tog mig från skolan. Alltså, jag tycker inte det är intressant att ge Greta Thunberg ett epitet. Däremot är det intressant att lyssna till vad hon säger. Och det hon säger och upprepar är egentligen ingenting annat än att återigen säger hon gång på gång, lyssna till forskarna. Och forskarna är många gånger profeter I sin egen rätt. Och I ljuset av det behöver vi då ställa de frågor som vi har försökt göra idag. Vad är kyrkans replik? Vad är kyrkans specifika bidrag I allt detta? Ja. Olav? Det jo I den sammenhengen jeg har vært et relativt ofte brukt begrep. Altså man snakker om kyrkas profetiske oppdrag. Det høres ikke så godt ut på norsk. Men jeg mener at det I hvert fall to viktige dimensjoner det som ingen av oss skal underslås I den sammenhengen. Og det ene at en profet må si det som sant, selv om det ikke populært. Og det andre at man må bære fram en visjon om noe som bedre. Altså, en profet ikke en sånn sannsiger om spådomsperson, men det å si det som sant, og å bære fram en visjon om at forandring mulig, fordi vi ser for oss noe som bedre. Og I den forstand så framstår jo hun som en veldig god representant for de mennesker som får si, har profetiske gaver. Det jo fristende, synes jeg, å komme tilbake til det, Peter, fordi du nettopp har gjort den nærlesningen av Jeremia, og helt åpenbart ser de likhetspunktene, altså at det en slags aktualitet og et sting som gyldig I dag. Der profeten, og det jo slett ikke sånn at han tegner bare, snakker bare rosentrøtt om fremtiden, han også til de grader nærmest destruktiv i sin kritikk og I sin frekkhet til å stå opp der som en ussel enkeltperson mot konger og mot store regimer. Peter, finner kirka, har kirka sånne, har vi sånne krefter og stemmer som tar den risikoen, og kan kirka ta en risiko? Kan vi snakke om oljeutvinning her I Norge som kirke uten å bli stemplet som dilettanter og tullinger? Ja, det måste vi göra och jag är glad att höra Jan-Olof till exempel när Jan-Olof när du talar om detta att du är så tydlig I det du säger I de här frågorna. Och den profetiska rösten är helt nödvändig. Sen vad som är intressant med en profet som Jeremia, det är ju inte minst det att mot bakgrund av det läge I vilket han talar, där katastrofen är en faktum. Att kunna teckna det upp och den framtidsvision han gör I det som man brukar kalla för dessa hoppets kapitel hos Jeremia 30, 31, 32. Det är minst sagt häpnadsväckande. Och hur är det möjligt att göra om inte det har fått ett fäste inom dig själv? Altså et håp som større enn realiteten, et håp som større enn sannsynligheten. Altså finne håp I et tilsynelatende stort mørke fordi du ser noe annet.
Maria Sødal, regissøren som har laget den prisbelønte filmen Håp, som du, Peter, kanskje ikke har sett, men som mange av oss har sett, også i festivalen her. Hun sier jo noe om at uten håp så kan ikke mennesket leve. Og hun sier om at håpet bør ikke være realistisk. Det bør ikke være noe som er oppnåelig, men det må være noe som du kan strekke deg etter og bruke kreftene for å nå. Hun sier at håp er en dyd. Hun er ingen troende person, sa hun selv, om jeg kan si det, som hun sa. Men hennes erfaring, for dere som ikke kjenner historien, Sødal, Maria Sødal, hun ble like før jul, for noen år tilbake, plutselig syk, med en stor hjernetumor, og fikk null sjanse til å overleve. Og filmen handler om de 10 dagene frem til operasjonen. Og hun lever jo i dag, så mirakler skjedde jo. Det er en liten håndfull som overlever sånt. Men hun snakket altså om håpet som noe annet enn et håp om overlevelse. Filmen handler faktisk om at det skjer en transformasjon av menneskene der, og at kjærligheten styrkes gjennom den krisen. Så er kanskje også krise en impuls til nærmere fellesskap, til større håpskraft. Jeg tror ikke vi skal skape håp. Jeg tror alle mennesker er anlagt med håp. At håp hører til den menneskelige væremåten, så å si. Akkurat som tro gjør det. Så derfor så tror jeg heller ikke på dem som sier jeg tror ikke på noen ting. Nei. Eller jeg har ingen tro. Spørsmålet er hvordan du formaterer ditt håp. Hva du formaterer din tro ut fra. Altså, som Luther sier, hva du setter din lit til, hva som blir bestemmende. Bare for å gjøre et lite sidesprang. Av og til når folk sier til meg at de ikke tror på Gud, da har jeg lyst til å spørre tilbake, tror du ikke på kjærligheten? For vi tror på en Gud som er kjærlighet. Det er det som er utgangspunktet. Og det kan vi snakke med alle om. Fordi at alle på en eller annen måte har kjærlighet vevet inn i sitt liv, enten på den ene eller den andre måte. Og sånn er det også med tro. Vi har noe som bidrar til, med håp. Vi har alle noe som bidrar til i vårt liv til å formatere håpet vårt. Og jeg tenker at der har vi mye å spille på når det gjelder å peke på hva som er verdifullt, viktig. Forrige uke så var jeg på boklansering der også klima var tema. Og Dag Hessen, som har blitt sitert her tidligere i dag, han sa at det handler jo, altså det finnes ulike former for vekst. Materiell eller økonomisk vekst, det er jo én type vekst. Men det finnes jo typer vekst som betyr mye mer for mennesker, og som ikke koster noen ting i form av naturressurser. Altså knyttet til måten vi utvikler menneskelige fellesskap på. Gjennom kjærlighet, gjennom å gi muligheter for tro, håp og kjærlighet. Og det kan vi ikke gjøre bare ved å prate om det. Det kan vi bare gjøre dersom vi også praktiserer det. Da har jeg et spørsmål som går på noe av det samme, og som også Maria Sødal faktisk var inne på i samtalen vår i går. Nemlig hva med ungdom som ikke ser noen fremtid. Jeg synes det kan relateres til ditt vakre bilde også om det med svangerskapet. Altså at du bærer et liv under hjertet som skal ha en fremtid, at du er eksistensielt og fysisk berørt og knyttet til det. Men det er klart, for å bli gravid så må det være noe som skjer først. Det må være en kjærlighetsakt, det må være noe som tenner den, ja, et bilde kan slites for langt, men la oss nå være der. Men for da, du skjønner, ok, det er bra. Og Marias poeng var faktisk altså at barn og ungdom som da kjenner på klimaangst og apati, fordi at de mangler det håpet, hvordan kan vi da, og dette gjelder jo ikke bare ungdom, for dette, vi er jo unge på tross av hår og skjegg, de fleste av oss, sånn sett. Men hvordan kan vi formidle da håp og det drive, slik at vi
sammen kan være en del av løsningen. Du tog mikrofonen, varsågod. Ja, jeg gjorde det. Altså, for det første så vil jeg si at det mindre enn halvparten av oss som har skjegg. Når det sagt. Dette var et tegn på alder, men god. Ja. Ja. Hvis du skal tenne håp, hvis du skal gi ungdom visjonen av at de også svangre med fremtiden, så må du la dem kjenne seg elsket. Det gjør du ikke ved å kjøpe deg fri fra forpliktelsene overfor dem. Det gir du ved å vie dem tid og oppmerksomhet, ved å vise dem at du glad i dem, ved å bringe dem inn i sammenhenger der de kjenner at her får jeg lov å bety noe og være verdsatt. Da skaper du også den type samvær som ender i å bli svanger. Ja. Ja. Mm. Jeg synes ikke det riktig av oss å snakke om ungdom bare fra det perspektivet. Altså jeg må jo si at noe av det som virkelig gir håp er jo den yngre generasjonen enn meg. Både i disse temaene vi har holdt på med nå, der jeg er villig til å være mye mer konkret og direkte og si at vi vil leve på en annen måte. I tillegg så er det jo store deler av verden har mye yngre befolkning enn vi har. Det er jo da en kjempeutfordring sånn, i et globalt ansvar. Men det er også å tenke at for eksempel afrikanske unge har jo et enormt potensial for å bli fremtidens ledere. Altså vi må også liksom øve oss i å tenke på andre måter. Og det tredje poenget var jeg flott inne på, det er at, og det er du inne på, altså de unge er mye mer sensitive, tror jeg, enn vi skjønner på om vi gir dem tid, om vi gir dem oppmerksomhet. Og derfor så mente jeg at dette med konfirmasjonene er så mye viktigere enn vi kanskje tror. Fordi det vil alltid stå der som et tegn på at vi var viktige. Og det kan ingen ta for deg. Et nytt innspill her som handler om det samme, som åpner opp litt utover det ungdomlige. Når jeg brukte eksempelet så var det fordi at dette tydeligvis var et poeng for Maria, hun opplevde i sin prosess med det arbeidet. Men dette gjelder jo det som Jan Olav var inne på, altså hvordan forholder kirken seg til den apatien? Mange føler at klimaproblemene er så komplekse at det kjennes så lite hva hver enkelt kan bidra med. Som er jo en sånn beskrivelse av faktum, fordi hva er det vi egentlig kan? Men har dette også noe med å mobilisere til et kjærlighetsfullt fellesskap, et motiverende fellesskap, lokalt? Det har det. Samtidig så, altså, hvis vi begynner med en gang å snakke om mobilisere, da handler det om liksom å gjøre noe. Ja, ja. Jeg er litt sånn, jeg ble sittende og reflektere, for Olav snakket i sted om at hans viktige ord var bidra. Det er noe viktig i det. Samtidig så tenker jeg at forutsetningen for å kunne bidra, det er at du allerede tar del. Og det å ta del, det betyr at du ser at du er delaktig i større sammenhenger enn de som er rett foran nesen din. Og det handler om det vi snakket om i sted, med å innhente kunnskap, og det handler om å hente seg erfaringer. Hvis jeg får lov å ta et lite anekdotisk eksempel fra mitt eget liv. Jeg er så heldig at jeg bor rett ved siden av skogen. Og i denne koronatiden, siden jeg ikke kan trimme på annet vis, så går jeg tur i skogen. Bonden som eier skogen, han har da, først sier kanskje at å gå i skogen gir meg en sånn kontemplativ ro, det gir meg en sanselig opplevelse, det er både lukt og lyd og noe helt annet enn det jeg har ellers, og jeg tar del i skogen. Og så er det slik at denne bonden som da regjerer der hvor jeg bor, han har da plassert noen griser som i utgangspunktet var i en innhegning, sånn i utkanten av skogen. Disse grisene fant ut at om de bare tok litt fart, så kunne de hoppe over gjerdet, så de går nå vilt i skogen. Ja. Det har vært, jeg er ikke noe spesielt glad i griser, men altså, hør nå. For når jeg går i skogen alene,
Da får jeg så mye erfaring av at jeg der sammen med noen andre enn de jeg da eventuelt treffer og hilser på. Og så møter jeg disse grisene. Ja, og de går i flokk, og de roter noe forferdelig opp i liksom underskogen. Og de gjør det ikke noe pent, men liksom, så tenker jeg, ja, dere der på deres premisser. Jeg der på mine. Vi sammen om å ta del i denne skogen. Og så i det siste så har da bonden også tatt ut masse skog. Så liksom hele landskapet der forandret. Det bondens måte å på en måte utnytte skogen på en måte som både berører hvordan jeg sanser den, og han utnytter den på en måte som annerledes enn det som grisene gjør. Vi sammen i alt dette. Vi tar del i dette på ulike måter. Og det å gjøre som akkurat det jeg gjør nå, å reflektere over dette, skaper en type erfaring av hva jord, landskap, miljø betyr, og hvordan det et samspill mellom alt som der. Og den som ikke skaffer seg den type erfaringer, litt fattigere på å forstå hva det handler om. For det handler ikke bare om, om det som vi leser om i avisene, men det handler om det som berører oss tett på, eller det som kan berøre oss tett på. Og jeg tenker det mye kraft i å hente eller oppsøke den type erfaringer. Og mange nordmenn får det fordi de møter Gud i naturen. Ja, det en versjon av det samme. Vi tar del i noe som større, noe som det andre krefter enn oss selv som konstituerer og bringer frem. Peter, har du lyst til å kommentere på noe av det du har hørt nå? Du jo så heldig å leve i et landskap som veldig forskjellig fra vårt, med store eiketrær og et nydelig landskap. Tar du del i eiketrærnes liv? Ja, jeg skulle kunne tale lenge om den betydelsen det har. Men det som jeg vil knytte an til i det jeg har her, og det som de andra säger är ju inte minst därför att du ställer Ivar gång på gång frågan, vad säger vi till dem som är uppgivna, apatiska och så vidare? Och det är förebildernas betydelse, exemplets betydelse. Och det ser vi genom hela historien och inte minst kyrkans historia. Det finns inga bevis för kristendomen, men det finns vittnen. Och det är ingen tillfällighet att det tidigt växer fram två cykler i kyrkans år. Kristusåret, men så kommer också snart martyrernas och helgonens år som är en förlängning av inkarnationen. Och det är ju de exemplen, berättelserna, man håller dem levande, man ser dem. Det är det som håller hoppet vid liv hos människor. Och därför tror jag att inte någon kan stryka under exemplet förebildernas plats, de här berättelserna, och att vara de här berättelserna. Människor som går en annan väg än den där många går, de hjälper med att bevara hoppet. Nu har jag lyd, ja, tack. Och den här går faktiskt till Olav. Og den får du ta, så får vi hjelpe til så godt vi kan. Hvordan kan vi gå i dialog med de som har makt på en konstruktiv måte? Det spørsmålet. Vi jo alle borgere av et demokratisk samfunn, i hvert fall her til lands. Og vi har vår stemmerett, og vi har vår rett til å si noe offentlig, akkurat hva vi mener. Jeg tror kanskje at vi også undervurderer våre borgerrettigheter, men også våre muligheter som deltakere. Men så har du da institusjonen, kjørser eller andre religiøse aktører. Og jeg tenker at vi har mye som ikke prøvd i å ta kontakt og drøfte spørsmål som de vi har tatt opp i dag. Og jeg tror også det mange som kanskje er mer villige til å snakke om sånne ting. For, ikke bare for å legitimere det de holder på med og har gode kontakter, men fordi at de også ønsker å være mennesker som bidrar til at dette blir en bedre verden.
Det att bygga ner vår distans till dem, men också att pröva att finna ett språk som gör att vi kan snacka samman. Och att inte de, alltså, det är ingen som önskar att börja en samtal med att bli angreppet. Alltså då kommer man i försvar. Det betyder att man inte har kritik att komma. Alltså det är ju en måte att bära fram kritik på som enten öppnar för en samtal eller så lukkar en samtal. Men i förhållande till det norska samhället så är det ju ett ganska öppet. Alltså det är inte lång väg mellan oss och politikerna för exempel. Sammanlagt med väldigt många andra land. Så jag tror att vi ska benytta de möjligheter som finns. Vi har en eller annan position. Jag hör ju till dem som alltid är väldigt fristade till att kritisera och gå emot politiker och andra som inte gör det jag syns de ska. Men min kära biskop Atle fortalt mig en historia för någon par år sedan så jag tänker det var jag med mig bra. Jag tar den. Alltså han är i Visitas i en av våra nabokommuner. Och ska möta då de kommunala bestyrelserna och sånt och de sitter väl där on guard och lurer på vad ska biskopen utfordra oss på nu. Och så är det första Atle säger, det är vad vill ni att vi ska göra för er? Alltså en helt andra vägen. Och det skapar en helt annan dialog. Och jag tänker det är där kyrkan ska vara. Ja? Det är ju till och med Jesus spørsmål. Vad vill du jag ska göra för dig? Och det är där vi är. Som kyrka så är vi tjänare för det samhället vi är satt till. Och det vill jag säga, inte bara vi som kyrka, men en var religiös sammanhang, en var religiös tradition är där för att tjäna det samhället som de är en del av. Och det är något av det vi har samman som religiösa traditioner. Och som gör att dialog är meningsfullt också som en förlöper till fälles praxis för samhällets bästa. Och det tror jag något som skinner igenom här och som vi har snackat mycket om och som är ett dels ett dilemma och dels ett problem kanske att vi som kyrka enten blir uppfattat som väldigt inadvente och upptagna av ordningarna våra och liturgin vår och alltså väldigt sån inadskuna på ett vis samtidigt som vi har diakoni planer och vi har också planer för medverkning men är ligger det något där att vi traditionellt sett och kanske ja, alltså ställer frågsmålet är det så att vi i för liten grad som kyrka har haft det fokuset att vi är borgare och att vi är delaktiga i ett större samhälle att det är också en legitim och viktig del av kyrkans insats. Och då tänker jag inte på den enkelte borgers politiska verksamhet i partier och sånt, men kyrka som kyrka i lokalsamfundet då. Jag tror vi både kan vara lite för lite bevisst på att vi faktiskt är det. Alltså att vi inte tänker över hur mycket vi faktiskt bidrar. Också alltså, begrava människor på en anständig måte, konfirmation och ge människor livshjälp. Allt detta som man bidrar med i ett samfund lokalt är ju viktigt för att bygga det samhället. Så det är inte bara när man deltar i en politisk diskussion att man bidrar. Men det, jag tänker att det här du finner exempel på allt. Men nettopp det spørsmålet som du refererar till att Atle Sommerfeldt brukar på sina visitasa brukte jag också väldigt ofta när jag var besökte kyrkor och ska också snacka med politiker. Och då var ju ofta den uppdagelsen sagt för politiker men också för kyrkledarna att det går faktiskt an att snu det den vägen. Och uppdaga att politikerna faktiskt svarar ja det var intressant. Och till och med säga att ja vi har faktiskt bruk för det. Om jag kan ha en exempel alltså var i Colombia och har fått möte med president Santos. Och vi hade fått lov att komma som en grupp kyrkledare, inte bara mig som kom utifrån. För det första så är det var första gången de hade mött presidenten. Och presidenten sa, det var första gången de möter dere. Och så sa han, detta var mitt i den fredsprocess-saken. Nå må det ge denne fredsprocessen legitimitet, för ellers så kommer vi inte vi vidare. Nå må det säga att jag tror på detta och är villig till att vara med på den.
Altså, det en gjensidighet dette som vi kanskje ikke alltid obs på. Og den dagen så skjedde det nå i den fredsprosessen i forhold til en av disse opprørsbevegelsene. Hva som har skjedd etterpå jo en annen tragedie, men det nok med det, altså, tenk litt mer på hvilke muligheter ligger. Jeg tror kanskje de som vi møter også trenger å bli obs på, det jo faktisk store muligheter i å samarbeide med ansvarlige mennesker, for eksempel om de spørsmålene vi nå diskuterer. Jeg synes jo kirkeakademibevegelsen interessant på den måten. Jeg har lyst til å bare fortelle litt om oppkomsten. Det sikkert flere som vet om det, men at det var et resultat av en slags sjokk over polariseringen og fascismen i Tyskland, som mange satt og var så klart mer enn rystet av, og som tenkte i etterkant at her må vi samles som kirkefolk og som troende, som folk fra ulike ideologiske og politiske posisjoner for å sitte sammen og snakke sammen. Altså det å mobilisere til en samtale, og den polariseringen vi ser rundt oss, og den hangen til kanskje å finne lette svar, også et problem, slik at vi også som kirke og samfunn klarer å være med til å la folk kunne sitte sammen, om det da handler om samtale med Sian, eller hvordan vi tar disse ulike utslagene av både angst og politisk sinne, om du vil, og ulike posisjoner, men vi som samtalepartnere, altså som går og håper at vi er svangere, eller er svangere med framtid, en framtid for alle. Men det vel kanskje da igjen et eksempel på en av flere steder hvor en kan finne fellesskap med folk som har ulike ønsker om å bidra. Skal kirka romme alt dette, eller er kirka en av mange aktører liksom som skal spille i et samfunn? Skal vi få folk til oss, eller skal vi gå ut til de? Skal vi sitte og sture over at huset vårt er halvtomt, eller skal vi gå ut og bidra i politikken mer, for eksempel? Så dette er jo problemstillinger som igjen går på det med aktivisme, det på vårt bidrag og vårt ansvar for å bidra i samfunnet. Et spørsmål her som dere kan få tenke litt på, hvordan kan vi kommunisere om dette i en polarisert norsk kristenhet, der noen ikke ser poenget med klimaengasjement så lenge mennesker går til helvete? Det hadde vi berørt så vidt. Hvem føler seg kallet til å si noe om dette? Altså det er mindre polarisert i norsk kristenhet enn det er i for eksempel amerikansk kristenhet. Det vil jeg gjerne si. Og det er veldig mange av det vi kan kalle evangelikale i Norge. Misjonsfolk som er blant de som leder an. Og som også er vant med å tenke nøysomhet og samfunnsansvar og se dette. Den første som gjorde meg oppmerksom på miljøsaken var jo mor min, som var en skikkelig vestlandspietist. Men for henne hang det veldig nøye sammen med det etoset hun selv var vokst opp med. Og jeg tror at det er mye å bygge på felles her som bringer sammen, og som jeg ser veldig viktige frukter av, sånn som det er. Jeg tror ikke det er et sånn 50-50 bilde i Norge når det gjelder dette i norsk kristenliv. Nei, men det er noen som ønsker å skape det bildet av ulike grunner. Jeg er helt enig med deg. Jeg tror at det er ikke sånn mange steder i norsk sammenheng, og at det er mye mindre polarisering enn mange andre steder. Ikke minst fordi at i Norge så har vi også et helt annet og mye mer harmonisk forhold mellom religiøst liv og vitenskapelig kunnskap enn det vi ser for eksempel i USA. Og jeg tenker at noe av det vi trenger er jo nettopp å fremvise i både ord og gjerning at det er ikke så polarisert i det store og hele i norsk kristenliv som det en ellers skulle tro når det gjelder disse spørsmålene her. Det,
Det er det ene. Når det er sagt, så har jeg også lyst til å føye til at ofte så har vi en sånn forestilling om at okay, det er folks religiøse overbevisning som bestemmer hvor de havner politisk. Men det er en amerikansk religionssosiolog som heter Mark Chaves, som jeg nettopp har lest og undervist, og han sier at det er nok snarere slik at der folk havner religiøst, er bestemt av hvor de er politisk. Sånn at det er ikke, altså religion er ikke den uavhengige variabelen her. Og det er jo noe som altså går mot både hva en ofte ser fremstilt i offentligheten, liksom, ja, de kristne, de har jo den troen, så derfor mener de det politisk. Men det er jo også mange kristne som går rundt og tror at dette er noen som springer ut av min tro. Mens det er gjerne mer komplisert enn som så. Det er jo fristende å ta konkrete eksempler, men jeg tror ikke vi skal gå inn i det. Men jeg har lyst til å høre med deg, Peter. Det vi nettopp var inne på noe av temaer. Hvordan ser det ut i Sverige? Vi leser jo om den politiske situasjonen med polarisering, og jeg vil, før du får ordet, så kunne jeg lyst til å referere til en muslimsk lærd i Malmö, Salahuddin Barakat, som i et seminar i februar, som vi var på, hvor vi som majoritetsreligiøse sammenhenger, altså Folkekirken i Norden, hadde et seminar hvor vi snakket om vårt ansvar overfor minoriteter. Og vi hadde invitert Salahuddin fordi han er en eksponent for et veldig interessant samarbeid mellom synagogen og moskeene i Malmö, hvor de har gjensidig hjulpet hverandre i forbindelse med hatefulle angrep og sånn, hvor de muslimske har gått og vasket ned synagogen og vice versa. Altså stått opp virkelig og blitt synlige i en sånn sammenheng. Men jeg synes det var ganske interessant hans punchline på en måte til oss som satt der. Han sa at vi skal nok klare oss, men kan dere være så snille å snakke med deres egne? Og sett i relasjon da til Sverigedemokraterne, Alternativ for Deutschland, sannfinner, man kunne regne opp, ikke sant? Veldig polariserte miljøer som kanskje til dels også gjør et slags krav på kristendom, jamfør kristne verdier mot, ja. Hvordan ser dette ut fra din synsvinkel i Linköping, Peter? Ja, dels när jag lyssnar till er och beskriver den norska situationen och polariseringen i kristenheten, så tycker jag känner igen bilden här i Sverige, att det är inte alls så polariserat som det är på en del andra håll i världen idag. Sen lokalt här så tycker jag att jag ser väldigt goda exempel på, och det här handlar ju verkligen om markplanet och det som kanske inte alltid får så stora rubriker i medierna, men på möten, samverkan, dialog, kreativt handlande i mötet mellan, ja, inte minst då om vi talar om muslimer här lokalt och kristna. Och här ser jag väldigt många anknytningspunkter där det ju tyvärr skapas bilder på grund av det som är extrema uttryck som inte stämmer med den större verkligheten. Och de här extrema bilderna då som lyfts fram kan ju göra att en hel del kristna blir försagda och ängsliga i förhållande till en större muslimsk närvaro i vårt land, och enbart uppfatta detta som ett hot och ett problem. Och det tror jag inte att det är. Jag tror det är också en god beskrivelse, för i förhåll till presse och vad som blir synlig i offentligheten är ofta drevet av nyhetsvärde, och nyhetsvärder är ofta knutet till konflikter och spektakulära ting. Så vi har ju ett fenomen i Norge som är ganska intressant, att en bitteliten aktivistgruppe, 8-10 mennesker kanskje, drar fra by til by
och får de bildene de vill på grund av provokation och alltså framställer det då som hatefulla reaktioner från islam och inte ja det känner till den dynamiken där och det är mycket vanskligare att få presse på de dialogsammanhangen och de erfarenheter vi gör oss som Peter säger att vi blir kanske lite för blinda av det att medierna ger oss ett falskt bilde att det faktiskt må ge Trump rätt I att det är på den måten fake news alltså det blir skev fördelning då. Olav. När vi är inne på detta så tror jag också vi ska nämna att inte bara folk till miljöspörsmål och klimatspörsmål men det är en tematik som inte minst görs gällande I förhåll till rasism, exkludering, diskriminering, former för populism som ger sig väldigt starka utslag I antihållningar och sånt sett så är det förstått en kamp om kristendomens själ som pågår I världen idag. Och som vi är en del av jag och som vi måste vara uppspå kan bli tillspissad för exempel under en pandemi. Mm. Där det blir väldigt fort. Alltså läs en artikel om att nästan I alla samfund I världen så finns det någon grupper som blir beskyllt för att vara orsak eller syndebockar I den pandemin. Vi ser tendenser I Norge också. Det är en del av ett bilde som det är inte bara handlar om för och mot det ena syn på kristendomen, men det är också vad är det vi som kristna skall? Har vi ett ansvar för att vara en del av det integrerande samfundet? Nettopp för att vi är kristna. Och där står det en kamp om kristendomens själ, menar jag också. Och du ser ju hur kristendomen blir och andra religioner blir politiserat och blir brukt som politisk virkemedel för att få uppslutning. Och här är det verkligen uppgifter för många av oss att vara I motkraft. Men jag syns också det är värt att nämna exempel helt nyligen från våra vänner som kommer från Fredrikstad. Vi har ett fagseminar för dialogcenterna I Norge och dialognätverket I Dialogforum I Østfold. Och I förbindelse med smittutbrudet I Østfold så har det varit svårt obehagligt. Velisa som sitter där borte har fortalt lite om vad slags nog så stygge hint, inte bara blick men också ord, hvor hun får på en måte ett ansvar för smittespredning som tillskrives alltså muslimerna på en eller annan märklig måte själv om huvudutbrudet var ju från en eller annan ja fest som ikke hadde noe med de å gjøre men altså det vi presser mot enkeltgrupper da minoriteter eller I dette tilfellet islam også en ting som vi I høy grad har et personlig ansvar for så jeg synes det bekrefter noe det du sier Olav at vi ved sånne presset situasjoner så blir vi enda mer utsatt for en slags hysteri ikke bare på håndvask men også på peke ut Ja, syndebukker rett og slett. Så det kunne vært... mine kolleger der I Østfold planlegger jo nå I utgangspunktet hadde et kvinneseminar som de nødt som nå får en helt annen karakter fordi det trykket faktisk sterkest mot kvinner. Og det har jo sikkert med slør å gjøre, ikke sant, først og fremst. En stygg tendens som vi må tenke på. Jeg har også lyst til å nevne et eksempel herfra som har gjort inntrykk på mange av oss. Et veldig sterkt vittnesbyrd fra syriske flyktninger som har opplevd hvordan det å bli tatt imot og hvordan integrering har med den åpne hånd og et åpent blikk og et smil og disse helt grunnleggende tingene å gjøre. Altså denne talen på at de skal integrere seg. Altså de må lære seg norsk. Ikke sant? Hele tiden denne pekingen utover, mens det hovedpekingen bør gå innover for det vi som skal fasilitere eller hjelpe til. Så jeg synes det der hele den tosidigheten viktig. Nå synes jeg vi skal si at det jo ikke uten grunn at du fikk Brobyggerprisen. Nei, det... Nei, det kan du si, men hvis den da kunne føre til at flere hører på podcasten min, så jeg fornøyd. Jo, men nettopp derfor.
Jeg skal ta et punkt her som er en kritikk mot seminariet, som jeg tar helt på alvor. Det savner kvinner I panelet. Og nå det sånn at sykdom har gjort at det ser dårligere ut enn det burde ha vært. Men det et poeng, og det knyttes til en kommentar om myndiggjøring. Altså myndiggjøring et ord som har gått igjen. Hvilken rolle kan kamp for likestilling ha her? Og hvem skal myndiggjøres, spørsmålet. Er det noen som har lyst til å ta den ballen? Jeg holder på å skrive en bok om det jeg snakket om I dag. Og det som slo meg, jeg tror jeg nevnte det til noen her, det at de aller fleste som har hatt viktige bidrag til denne tematikken, I det som jeg holder på med nå, det kvinner. Og det gjenspeilte seg også I det jeg brukte som eksempel, selv om det har jeg faktisk funnet på selv. Og det sier meg noe om at det handler kanskje ikke så mye om myndiggjøring, som det handler om synliggjøring. Også kanskje særlig I norsk sammenheng, hvor jeg tenker at vi har levd så lenge med så gode tilløp til likestilling, at det mye mer å synliggjøre de som myndige for at flere skal erfare at de det, enn det å liksom fasilitere nye prosesser for myndiggjøring av kvinner I en norsk sammenheng. Og dette kan selvfølgelig være litt forskjellig fra hvilken lomme I norsk kristenhet og andre steder en måte befinne seg. Det jeg forstendig klar over. Men jeg vil gjerne understreke at det finnes så mye god refleksjon og god praksis som forvaltet av myndige kvinner I dag, at egentlig så det sterkt beklagelig at ikke det noen kvinner representert. Og det skal jeg ta fullt og helt på mine skuldre. Jeg har heldigvis med meg gode medarbeidere, sånn at neste seminar blir åpenbart mye bedre på det punktet, så det tar jeg fullt og helt på min kappe. Det ikke av vond vilje, men det rett og slett sånn det ble. Så jeg slår mitt blikk blygt ned og ber om unnskyldning for at ikke det bredere panel enn det der. Vi har mange innspill og spørsmål der som vi kunne ha tatt. Et som har spilt inn på, som har mange ting å gjøre her, så hindringene hos oss selv I forhold til å jobbe på tvers av religioner I Norge med disse spørsmålene? Hvis det slik at ingen religion kan løse dem alene. Og da må vi jo spørre de hindringene, det jo hos oss selv. Vi legger jo opp til noen strukturer og muligheter for å kunne møtes, men det jo ingen kioskvelter akkurat. Det er ikke der det strømmer mye folk til. Og vi som fagfolk og prester og kirkefolk, så vi også veldig opptatt av våre egne ting, rimeligvis. Slik at det blikket utover imot fellesskapet og dialogene som vi kan ha, og prosjektene som vi bør gjennomføre. Jeg synes det et godt spørsmål og en god impuls. Ja, og det er helt riktig. Takk for at du sa det. Edel skulle sittet her, men hun måtte gå. Ja, sant. Ja. Riktig. Ja. Til det spørsmålet om mentale hindringer for å gå inn i en dialog og inn I relasjoner, så synes jeg at en viktig del av svaret jo det man nå ser med disse dialogsentra som blir etablert, både her og I andre plasser I landet, som nettopp handler om å bidra til både at man føler at man vet mer og føler seg tryggere på å gå inn I det, men også at det miljø som stimulerer til å gjøre, som en naturlig del av vår praksis som kristne I denne sammenhengen. Og der det bare å jobbe videre. Og honorere det som gjort. Ja. Vi går nå mot slutten I den sekvensen her, og derfor så har jeg lyst til å
gi dere tre nå noen få minutter til å oppsummere litt. Og jeg vet ikke, Peter, kunne du tenke deg å starte den vesle runden en 2-3 minutter på hva du har hørt og hva du har lyst til å si som avslutning? Ja, för att då bara sammanfatta lite grann och komma tillbaka till vad är kyrkans, vad är den kristna repliken, bidraget när vi talar om att förmedla hopp i vår kristna tro. Så det måste vi komma tillbaka till och det var du inne på, Preses Olav, också tidigare, hur Moltmann till exempel framställer uppståndelsen som den arketypiska modellen för allt skapat. Därifrån utgår allting i vår kristna tro. Och det är ju det som också är ett sådant starkt imperativ i den ortodoxa traditionen. Alltså genuint hopp förutsätter att framtiden har fått ett fäste i den närvarande tiden. Det är ingenting som bryter in från en yttre metafysisk rymd. Men på samma gång, jag tror att det är viktigt att det också sägs, att på samma gång som framtiden är lika närvarande i nuet, ja, för att använda Jesu bild som surdegen i baket, så innebär dess fulla ankomst en brytpunkt i historien. Och därför kan hoppet i sin version inte skiljas från ett mått av, ska vi säga, bävan. Nya testamentet undanhåller ju inte läsaren de födslovåndor som föregår hoppets fullbordan. Och vad innebär detta genombrott? Ja, framtidens surdegsnärvaro, om vi vill använda det uttrycket, verksam i nuet, bär på en kraft som till sist kommer att överträffa alla våra föreställningar. Men om vi kunde föreställa oss den framtiden, och det vill vi ju så gärna göra, fånga den i vårt språk, då vore den liktydig med status quo och ingenting att sätta sitt hopp till. Alltså om vi visste vad det var vi hoppades på när vi talar om framtiden, då skulle det ju inte skilja sig nämnvärt från det vi ser omkring oss. Och här ligger den kristna kallelsen. Detta är vad discipleskapet handlar om. Att i handling, och här håller jag så med det som har sagts flera gånger, och du har citerat Maria Sördal, att hoppet inte är en känsla. Hoppet är något som förutsätter självdisciplin. Det är en praktik, det är en dygd. Och att förkroppsliga detta, att gestalta detta i det lilla, i det enkla, det är den kristna kallelsen. Och där ska vi inte underskatta de små handlingarna, de små stegen. Alltså det går att leva, odla, resa, värma, kyla annorlunda. Det går att göra sig lite mindre mottaglig för den tanklösa konsumismens sirensång. Det kanske inte känns så, men varje litet beslut, varje liten handling gör en skillnad, en forskjell, och är inte minst ett serum mot bortträngningens gift. Det behöver vi vara vittnen om idag. Peter, tusen tack ska du ha. 2 minuter till dig och så har du avslutning helt till slut efterpå. Kan du avrunda för din del, hvis du vill? Wow. Jag har prövat att säga 3 ting. Det ene er at vi står midt i noe som er helt avgjørende, og som handler om hvordan vi forstår Gud, hvilken Gud vi setter vår lit til, hvordan vi forstår skapeverket som noe som er slik at alle elementer er vevet inn i hverandre, og der vi ikke kan stille oss utenfor, og der vi tror at vi selv er gitt oppgaven å være svangre med tilværelsens fremtid. Det finnes enormt mange anledninger
til å miste fokus i forhold til det. Netflix og andre ting som mange av oss er blitt avhengige av, de gir oss anledning til å glemme dette hver kveld. Ja. Men dette er det viktigste vi har foran oss. Dette er det kirken og andre religiøse tradisjoner har som oppgave å forvalte til beste for hele verdens fremtid. Ikke til beste for en bestemt privilegiert gruppe i Vesten eller en kristen kirke som oppfatter seg som sett til side i forhold til andre tradisjoner. Men dette skal vi stå sammen om, for dette er forankret i kunnskap, erfaringer og visdom som hele kristendommen, hele verden, kristendommen og andre religioner skal og må forvalte. Det er der vi er. Og med det så takker vi dere for samtalen, og så er det 2-3 minutter så skal vi ha siste innslaget med poetisk bidrag, nemlig Fredrik Høyer.